Marius Lindvik gikk helt til topps I nyttårshopprennet I Garmisch-Partenkirchen, verdens mest berømte hopprenn. 21-åringen tangerte bakkerekorden I første omgang da han hoppet hele 143,5 meter. Det den firedobbelte olympiske mesteren Simon Ammann som har den nå 10 år gamle rekorden. Lindvik sikret seieren med dette hoppet I andre omgang på 136 meter. Ingvild Flugstad Østberg startet det nye året med å holde følge med Therese Johaug på onsdagens 10 km jaktstart I Toblach. Bare dagen før hadde Gjøvik-jenta tapt med 7 tideler til Johaug, men på 2020s første dag hun sterkest I spurten og slår Johaug I et distanserenn for første gang siden 2016. Johaug blir dermed nummer 2, mens Heidi Weng tar tredjeplassen under den fjerde etappen I Tour de Ski. Nervøs skøtting før start, så... ja, det et problem. Når man må tisse, så det helt håpløst å få av seg en heldress. Når man går med heldress, så går man med en skytereim, som gjør at man kan ikke bare ta av seg heldressen. Og det jo helt umulig å ikke måtte tisse mellom innskytting og start, når man nervøs. Den historien fra oppfyllelsen, den anbefaler alle å høre på kant ut for å høre. Jeg hadde jo en stafettopplevelse hvor jeg hadde såpass god tid at jeg kunne for første gang gå med heldress. Og jeg skulle på do og driver da og gnukker tar av meg ja. På domdressen og sånn der. Og så bare, endelig traff doskåla og kunne tisse litt. Reise meg opp igjen. Halve kondomdressen I dass. og dagen etterpå, det var I rupholding, var det ikke det? Ja, det var så sjukt bra. For da det sånn, ja, da det bare å dra på seg den kondomdressen. Full av tiss, ja. Og stille på start. Ja. Ryan Hall han en veldig sprek mann, for han den eneste amerikaneren som har klart å løpe et maraton på under 2.05. Ja, men nå har han byttet ut løpeskoa med tunge vekter, og den fysiske forvandlingen hans så imponerende at selv team Ingebrigtsen har lagt merke til det. Måde fra historier fra andre løpere som kjente han, at han var en særing, så kan du, jeg tror jeg kunne ha blitt skikkelig biff hvis jeg hadde prøvd. Bare vent. Hvor skal det her enda? Så jeg har tro på at jeg kan få til andre ting I livet sånn etter løpingen, på grunn av at jeg, hvis jeg bestemmer meg for det, så vil jeg gjerne prøve å oppnå det ordentlig på seg. Så hvis jeg bestemmer meg for å bli bodybuilder, så skal ikke det virke for at jeg kan bli stor, men noe sånt. Det vet jeg ikke.